Jeg i utgangspunktet klinisk psykolog og psykoterapeut, det vil si at jeg opptatt av enkeltmenneskets psykologiske disposisjoner, men jeg har også en samfunnspsykolog i magen. Det vil si at jeg opptatt av tendenser i kulturen som enten fremmer eller forstyrrer god helse hos enkeltindividet. I dagens episode jeg mer i den samfunnspsykologiske avdelingen. Jeg snakker til 25 leger som jobber i Equinor, og samtalen springer i ulike retninger, men handler mye om holdninger og forståelser av psykisk helse i det samfunnet som omgir oss. Dette tredje del av dette arrangementet, og vi snakker om alt fra mobiltelefoner til NAV til ADHD og meditasjon. Det som kjennetegner en samfunnspsykolog at vedkommende anvender psykologisk kunnskap og psykologiske ferdigheter overfor individ, gruppe, system og organisasjon på ulike arenaer fra familie til nabolag, arbeidsplass og samfunnsliv. Samfunnspsykologen har fokus på kontekstuelle, fremmende og hemmende faktorer som har betydning for folks helse og utvikling. Samfunnspsykologen bidrar med faglige innspill til politiske og administrative beslutningsprosesser og formidler psykologisk kunnskap på ulike nivåer i samfunnet. Denne gangen det på en terrasse i skjærgården utenfor Søgne jeg skyter med psykologiske kanoner for å sette ting på spissen og meisle ut noen problemområder med min sedvanlige tendens til å snakke i store ord og benytte meg av overdrivelser. Velkommen til en ny og springende assosiativ episode av Sinnsyn.